Da har vi kommet på slutten til uke 2 i Farmen. Det har vært gjennomført 2 tvekamper. Og vi har også kommet til slutten av uke 2 og begynnelsen til uke 3 på Torpet. Nå skal jeg prate litt om både Farmen og Torpet. Farmen etter søndagens episode og Torpet etter mandagens episode. Så har du ikke sett mandagens episode til Torpet, så bør du vente med å se på resten til denne videoen her, for da kan jeg røpe noe som vises i den episoden. Men nok om det. Farmen, der var det tvekamp, og annenkjempen, der var det høyere Cecilie, var det vel hette, høyere som går her som teologistudent. Så hun er antageligvis kristen, uten at det har noe å bety. Cecilie skulle kjempe mot han Jonathan, og der var jo Cecilie min klare favoritt, for jeg liker hun mye bedre enn Jonathan. Jonathan synes jeg ser som en sånn kjedelig gubbe, eller kjedelig fyr, liksom han veldig sånn lite utstråling på han. Han gir meg lite, jeg føler han er litt sånn anonym, liksom på en måte. Så jeg føler at han er som en litt sånn størselig fyr å ha på Farmen, så han håper jeg skulle ryke ut, og Cecilie, hun har jo synes jeg virker som en pen, ordentlig pen og trivelig jente helt til starten, selv om jeg ikke har vært så mye frem i lyset. Og det har ikke vært så mye fokus på Cecilie som mange av de andre, men jeg synes det har virket ordentlig. Og tvekampen den ble jo veldig spennende, da, men det endte jo med at Cecilie faktisk vant over Jonathan, og det var veldig sånn nervepirrende på slutten, for det var veldig små marginer de måtte gjøre. De måtte gjennomføre en ekstra omgang med hesteskokasting for å komme i mål, for Kåren vinner. Og da var det Cecilie som vant, og jeg var kjempehappy for da. Cecilie, hun vant jo da, da kom en Jonathan på Torpet. Og da kan jeg gå over til Torpet. Der var det jo en Jonathan som kom inn nå i søndagens episode, og han ble jo tatt godt imot av sinten. De var spesielt Heidi, ble veldig sånn nær med han Jonathan da. Og han Jonathan sa jo at han var veldig sånn opptatt av dype samtaler og sånn. Da tenkte jeg på meg selv. Jeg liker samtaler, ja, men de blir jo for dype, så blir de litt for kronglet og kompliserte for meg. Så jeg vil ikke at samtalen skal være for dype, men han ville ha dype samtaler. Så han var en sånn dyp fyr da. Sånn stor tenker, tenker han var. Og han kom veldig godt overens med Heidi spesielt. Og de begynte nok nesten, ja, jeg tror de gikk en allianse, for jeg tror at Heidi vil ha uten Jonathan. For hun har sagt at Jonathan er en veldig sterk konkurrent. Så jeg vet ikke helt hvordan Heidi egentlig ser på det, men er det vært slik da, at det blir antageligvis en Hugo som skal kjempe mot Jonathan i tvekampen som jeg tror kommer, på torsdagen, i Torpet på torsdagen, tror jeg den kommer. Og da blir det spennende å se der, for da håper jeg at en Hugo skal vinne. Jeg vil at en Hugo og Alina, de to håper jeg skal bli lengst mulig på Torpet, for det er noe mellom en Hugo og Alina som jeg synes er litt spennende. Jeg føler at det er noe i lufta mellom dem, noe litt mer sånn romantisk nærmest. Og på mandagens Torpet-episode så ble det jo sendt noen filmer dem ikke. Men de viste lydklipp fra mikrofonen av dem, så hadde de en samtale som tyda på at det var noe, var nok litt mer enn bare sånn vennskap mellom Alina og Hugo. Det har jeg ikke oppfattet selv i hvert fall. Så det skal bli spennende å se hvordan det går fremover, om det blir noen sånn relasjon mellom dem utover det vennskapelige. Alina er jo en god del yngre enn Hugo, da, så veldig artig om de fant tone liksom, på den måten. Så det skal bli spennende å se på, det er litt derfor jeg vil at Alina og Hugo skal være lengst mulig på Torpet, så jeg får se hvordan det eventuelle forholdet utvikler seg da. Og Jonathan, han håper jeg ryker ut i den tvekampen mot Hugo, for jeg synes Jonathan er en kjedelig fyr. Han kan sikkert være snill og grei i virkeligheten, men på TV så synes jeg han er en kjedelig fyr. Og det er bare sånn til Farmen, så har ikke jeg tenkt noe på hva som blir storbonde til uka og sånn, da har ikke jeg tenkt i noen baner. Jonathan gikk jo ut, jeg vet ikke helt hvordan Jonathan har vært nærmest meg på Farmen. Jeg har en liten følelse at den kanskje var den Alex som storbonde, men jeg skal ikke si det sikkert. Han kan godt velge noen helt andre, men jeg føler litt på en Alex der, for at en Alex og Jonathan har vært litt sånn nær hverandre. Litt sånn på samme på bølgelengde, kanskje vært litt venner og sånn, uten at jeg har lagt så mye merke til hva de egentlig har gjort for noe. Men
Hvis jeg skal gi et stalltips på hva jeg tror blir storbonde, så tipper jeg en Alex, men det er mye mulig jeg tar feil. Og ellers på farmen så var jo ukesoppdraget godkjent, og Roy fikk jo storbondekniv, nei, finalekniv heter det. Roy fikk det, og han var på marked, og fikk liksom tak i en del ting der, og de kjøpte seg 5 flasker med øl, og så sa de at de andre at de bare hadde kjøpt 3 flasker med øl. Men det at man kjøpt 3 flasker med øl hittil der, det heller falt hit i noen god jord og tom som varer på farmen, det forstår jeg godt. For når du skal kjøpe inn viktige matvarer og sånn åt fellesskapet, så er det dumt at du bruker så mye som 3 kroner. Ta de 20 du har for å kjøpe alkohol for å drekke på turen hjemme til fra markedet, det synes jeg var unødvendig. Så, men Roy, han liker veldig godt. Han veldig sånn jovial og trivelig og likandes fyr, så han håper jeg kommer langt, og jeg har sagt før også. Og nok en gang så føler jeg at Roy har vist seg som en veldig god leder på, som storbonde. Og jeg håper han kommer inn som storbonde ved en senere anledning også. Men det jeg ikke likte med han da, det var at han kjøpte etter øl på tur hjemme til for markedet. Og det er litt for prinsippet, men det er litt for det at det ikke er noe begrenset for alkohol selv heller. Jeg synes alkohol er noe tull. Og litt derfor også at det ikke synes som det han gjorde der da. Men da har vi ikke mye mer å tilføye om torp og farmen i denne omgang, men jeg kommer tilbake til at senere uka med flere synspunkter rundt farmen og torpet.